Arendalsuka viktig fordi der treffes veldig mange ulike folk, både med ulik bakgrunn og fra ulike posisjoner, og der kan de diskutere politikk. Arendalsuka har utviklet seg som en arena for demokratiutvikling. Det er helt avgjørende at vi har møteplasser av denne typen, hvor vi snakker sammen og utfordrer hverandre. Og det er sånn vi kan finne løsninger, og når verden er blitt som den er det ekstra viktig. Jeg tror den er veldig viktig. Der møtes mange samfunnsaktører fra ulike deler av samfunnet for å diskutere hvordan vi skal utvikle Norge og hvordan vi skal møte verdens utfordringer. Så det betyr mye, tror jeg da. Hjertelig velkommen til Demokratifestivalen Arendalsuka 2026. Arendalsuka er Norges demokratifestival. Det er her vi møtes i mylder av møteplasser til å debattere samfunnets viktigste spørsmål. Det er sånn vi styrker demokratiet vårt. I år så er Arendalsuka 15 år. Vi er utrolig takknemlige for at alle sammen som kommer til Arendalsuka er med på å debattere samfunnets viktigste spørsmål. Det er jo sånn vi utvikler vårt vakre demokrati, er nemlig å møtes ansikt til ansikt. Jeg vil si tusen takk til våre bidragsytere, sponsorer og partnere som gjør Arendalsuka mulig. Men vet du hva? Jeg gleder meg så utrolig mye til å se deg under Arendalsuka 2026. Da møtes vi til Norges demokratifestival. Vi ses! Til Demokratifestivalen Arendalsuka kommer du om du har lyst til å løfte en sak som er viktig for deg. Det gjør du vanligvis ved å enten lage et arrangement, en debatt eller en stand i gatene. Tirsdag den 10. februar så åpner vi nettopp for påmelding til de som ønsker en stand i standsgatene. 2 dager senere så åpner vi for de som ønsker å melde inn et arrangement, som ønsker å booke en plass på en av Arendalsukas egne scener, eller ønsker å søke om å få en politiker til sitt arrangement. På nettsiden har vi samlet ganske mye informasjon som du trenger for å orientere deg for å delta i Arendalsuka. Her finnes det blant annet en guide til hvordan du kan lage det best mulige arrangementet, hvordan du skal nå fram. Det finnes også en liste over alle ulike arrangementssteder du kan være på, og der kan du også finne informasjon om de er tilgjengelige for alle, og hva det koster å holde et arrangement der. Prisene er fra ganske lite til ganske mye, så du bestemmer selv hvor mye du vil betale for det. På nettsidene så kan du også finne viktige tidsfrister som er viktig å forholde seg til. Den neste du trenger å forholde deg til, det er hvis du ønsker en politiker i ditt arrangement. 15. mai er fristen for å invitere en politiker. Og hvis du ønsker det, så vil jeg anbefale sterkt å gå og sjekke inn på nettsiden, hvor du kan lese tips og råd for hva partiene selv tenker at det er det beste måten å få en politiker til sitt arrangement. Gå gjerne inn på nettsiden, ta kontakt med oss hvis dere skulle ha behov for det, på post@arendalsuka.no. Følg oss på sosiale medier og på nyhetsbrev, da får dere alltid siste informasjon. Velkommen til Arendalsuka i august. Det er mye vi ikke vet om hva som oppleves viktig og aktuelt å diskutere på Arendalsuka i august, men vi vet at også da kommer den internasjonale situasjonen til å dominere. Det gjenspeiler også på hovedprogrammet. Vi skal ha Global Outlook som alltid. Vi skal ha den store utenriksdebatten. Vi skal i år diskutere Europa og hvem som er våre venner. Og vi skal ha den store USA-samtalen i et år da USA markerer sine 250 år, og da det i august er kort tid til mellomvalget. I tillegg til dette så har vi så langt pekt ut 8 tema for ulike debatter i Kulturhuset. Det gjelder fremtidens helsetjeneste, det gjelder kommunenes situasjon, det gjelder skole, det gjelder beredskap, det er kultur, det er omstilling, det er kriminalitet og barn, og så et tema som aldri tidligere har vært sett på Arendalsukas hovedprogram, nemlig kjernekraft. 3 gjengangere vil det finne igjen på hovedprogrammet også i år. Det gjelder tillitsundersøkelsen,
det gjelder arbeidslivets toppmøte, og så gjelder det samtalene i bakgården. To nyskapninger fra 2025 ser vi på som så vellykket at vi gjerne vil ha dem med videre også i år. Det ene det er Statistisk sentralbyrå og Harald Eias fest for alle som er opptatt av tall. Og så inviterte vi i fjor Jens Stoltenberg til å holde finanstalen. I år har vi bedt Nicolai Tangen om å komme for å utfordre oss. Vi både håper og tror i hovedprogramkomiteen at det vil være mange høydepunkt på programmet under årets Arendalsuke. Det vi er helt overtydd om, det er at ungdomspartilederdebatten på onsdag vil være ett av de, og vi er like overtydd om at partilederdebatten på torsdag også vil føye seg inn i rekka av høydepunkt. Dessuten skal vi også i år invitere en tidligere Nobelprisvinner til Arendal. Vi jobber med flere spanende navn. Selve programposten kommer på fredag, og dette er noe som vi ser med stor spaning på. Det er nå en stund til august, og mye arbeid gjenstår for oss som sitter i hovedprogramkomiteen, men vi skimter alt nå et vitalt og viktig hovedprogram som vi gleder oss til å gjennomføre i uke 33 i august. Jeg tror denne Arendalsuka vil dreie seg om demokrati, fordi vi lever i en urolig verden. Og demokrati og totalberedskap vil være viktig og høyt på dagsordenen også denne høsten. Totalforsvarsåret 2026, beredskap, cybersikkerhet og den globale usikkerheten som preger oss alle er helt naturlige temaer. I tillegg kommune- og fylkeskommuneøkonomi. Og det samme er hvordan skal vi utvikle våre lokalsamfunn i krevende tider. For eksempel omstilling, tilgang på mennesker og behovet for nye løsninger som møter innbyggernes behov. Og hvordan skal vi få til at alle kan leve gode liv. Og vil vi få til reduksjon i statens styring som gir rom for radikal innovasjon og digital tjenesteutvikling. De tre viktigste temaene å diskutere i august, det tror jeg blir kraftsituasjon, sikre mer kraft og mer nett. Og så tror jeg det kommer til å bli mye diskusjon rundt skatt, gitt at vi har fått skattekommisjonens fremleggelse sannsynligvis rett før Arendalsuka. Og så er jeg helt sikker på at vi må diskutere den globale situasjonen, og ikke minst markedsadgang. Så et veldig viktig tema, ikke minst for norsk næringsliv.